Velkommen til lørdag. Klokka 09.33. Jeg må passe på at du ikke trør på bananen. Ja, ja, jeg så godt. Jeg fikk den med meg i sidesynet. Skal vi se. Hva skal vi gjøre for noe nå? Det vet vi ikke. Skal jeg frokost? Det er det vi skal gjøre. Frokosten er ikke det ost, men det er ikke smørbar ost. Nei, det er vanlig Norvegia. Ja. Det var et par rattete hår som flakset forbi her. Men sånn er stekens otalt med vanske på bakfoten. Så skal vi ta og sette oss ned et frokost, så slipper jeg kanskje legge på noen hjerteanimasjoner, for at det hjelpes med, det tar tid. Og så er vi ganske så straks tilbake igjen. Yes. Frokosten vel undergjort. Jeg har fått strekket ferdig nesten den armen her, og Jørn han setter på sin plass der, og kjeftet og skjennes noe helt forferdelig. Ja, for uansett hva vi skal gjøre for noe, så må vi jo bare plages. Jeg har en dremmel her. Ja. Russian Compartments, nei, ja, det var kanskje US Components, ja, nei, det er US Components, Russian Components, all made in Taiwan. Og den er laget i Taiwan, og du har ikke lyst til å være nå, rett og slett, for at det blir... Altså, han trenger ikke. Jeg har nettopp en times tid siden fulgt han for gass, latt gassen stabilisere seg. Og ikke snakk om i verden å få han til å tenge. Jeg har demontert han, montert han, demontert han, montert han. Og så videre. Jeg kommer kun gass ut. Som ikke vil tenge? Nei, nå er den ikke tenge. Altså, jeg hadde den til å tenge litt tidligere her. Men ikke nå lenger. Og lager rare lyder og alt mulig sånt. Jeg tror ikke jeg nettopp hadde gjort sånn. Nei, det kanskje ikke. Kanskje sant. I hvert fall. Nettopp hadde den varm. Jeg var faktisk varmere enn jeg trodde. Hvorfor er du så steik hans varm? For at du holdt lighteren på ham. Ja, jeg vet jo det, men jeg har gjort dette flere ganger før, så vi ikke filmet. Helt til frem til jeg skal se nå. Mm-hmm. Så tenk den først. Ja, ok. Den tenger jo nå, ser vi. Mm-hmm. Det gjør den. Tenk den optimalt? Nei. Er den sånn som den skal? Nei. Hver skal gnisten på den sånn at jeg slipper å bruke en lighter? Nei. Er den gammel og velbrukt her? Nei. Nja. Nei, den begynner å bli gammel, men jeg har jo lodda noe med den. Det er ikke det. Og bare med et par... Så får du også noen veldig rare lyder. Ja, hele poenget er at han skal tenge selv, men han gjør ikke det. Så gnister han opp, eller gjør han... Tenger han, den som gjør sånn. Det skal ikke. Å, så, nu, jeg får ikke fyr på gassen han. Det er ikke bare det at du tømte han for gass når du prøvde å... Neida. Nei, det er plenty med gass på han. Jeg hører at du... Svildret i turene. Så, hva er det moklet med? Jo, det er det der han greier fra Temu. Det er lysgasserne som skal ombord i båten, men jeg tror faktisk vi må ned og se om vi finner en god gammeldags loddebolt som går på 230 volt. Aha. Jeg vet jeg skal ha en igjen, en eller annen plass. Resten vårt heven. For vi rådde nemlig en hus for et par år siden. Skal aldri ha gjort det. Ja. Ja, for en del av det var greit å få ut. Ja, en del. Sånn 10% av resten har vi egentlig hatt bruk for. Så vi skal ta hopp ned og se om at nå er det trygt å komme hit. Om at jeg finner den gamle loddbåten. Vi kakker på den igjen. Jeg skal bare fore ned litt når du skal ha en hjerteanimasjon i dag også. Ja. Ja. Ok, greit. Han skal få, og så kakker vi på den igjen. Klokka er blitt 11.21, og vi har gått gjennom alt det esket som er her. Ja. Og her er den ikke. Nei, ikke som vi ser. Nei. Så, sånn er det med det. Det var en hel masse bilder og filmer og... Alt annet som vi har ramset opp en 50 ganger før, men det er ikke det vi er ute etter. Nei. Men alt håper ikke forsvunnet for at vi fant denne, eller andre fant denne. Hva dette er for noe? Det er fjernkontrollen til varmepumpa. Kan ikke ligge den esken under radioen der? Det er under den? Ja. Nei... Jeg tror vi hadde sett i alle esken. Ja, jeg bare kom på at jeg så ikke så veldig djupt nede der. Jeg kan vel ikke gjøre et forsøk. Pluss at jeg er ikke helt sikker på hva jeg ser etter. En loddbolt? Ja. Kan ikke ligge her? Nei. Nei. Der ser dårlig ut. Ja, det gjør oppi her også. Nå skal det se som sagt, vi hever flere av dem. Og den eneste grunnen til at vi hever dem var for at de var så... En sånn ledningsball, så vi ikke gadd å knyte opp. Så vi hev! Ja. For at vi skal... Skal knyte opp en ledningsball. Ja, i stedet for å lete etter N, så vil jeg lete etter 20.
Ja, du skulle ha lagt de alle i aske og ned på overhånden. Ja, det var det vi skulle ha gjort, men... ja, men gikk en liten ball. Det var ikke det. Jeg heldt på en forblåns og dette i et bord her. Vi tar og kakker på den igjen når vi har kommet oss opp. Hvis den ene ikke verker, sånn som denne, så finner man fram den andre. Nå, denne. Den som jeg egentlig hadde overtatt. Ja, for det er denne du bruker til å, hvis du trenger å få svoren på skal si skinka, men det er vel takt å si ribba, ribba litt grann. Spruar. Spruar, så det er denne du har brukt å, å få lån, så du fikk vel overtatt den, men nå må jeg bare låne den tilbake. Ja, jeg kan sikkert bruke den til jul eller noe sånt. Den her kan. Ja da, du vil jo få sprø og fin med den også, skal jeg fortelle det. Men ja, lovetsak, så bruker du den å være ganske så flenk med den ribba da. Ja, heldigvis. Ja da, så svoren bruker den å bli. Hvorfor legger det seg? Jeg har vatten oppi her. Jeg fikk den ikke ren nok, skjønner du. Det skal... Aha, dette er den andre typen, den som jeg egentlig ikke skulle bruke noe mer. Hva er det du har gjort? Nei, det var et eller annet som var med den spissen der, som jeg får den ikke ren, uansett hvor mye jeg har den i vatten, og hvor mye jeg gnur på den. Jeg skal sette på den durten som jeg har der, og så... Jeg skal ta hjemme ferdig med det her en greie, og så kakker jeg på den igjen. Herre mann, dere har ingen idé om hvor mye vi har plagget det som jeg har klappet den her. Vi kakker på den igjen, når jeg er mer eller mindre ferdig med det prosjektet. Klokka er blitt 12.52, yes. Og jeg er fri for gass. Ja, du er ferdig lodda. Jeg er ferdig lodda og alt sånt. Og vi har fått satt på sånn krømpehylse på to av de. Driver på med den tredje her, men da sånn. Nei, det er ikke noe mer enn nå. Men fri for gass. Yep. Og det var det som skjedde med den andre karen også. Ja, så nå skal du legge den også. Ja, antageligvis. Så jeg tenkte jeg skulle filme hele den gasspåfyllingsprosessen. Jeg har latt den kjøle seg litt ned og alt mulig sånt. Det er bare velstand. Kan du ha sånn nossel jeg brukte av den, ja. Ja, nå blir det du blir veldig redd, skjønner du, Radata. Det var i hvert fall det du ble sist, selv om du ikke vil innrømme det under noen omstendigheter. Ja. Skal vi se. Så høyre at han surkla. Den er fordelen av rest litt. På lightere og sånne ting så bruker jeg også å vende litt. Mm-hmm. Vi har en god gammel lighter her fra Europris. 10 kroner eller noe sånt i 1999. Ja, vær skal være godt. Ja da. Og den bruker jeg å fylle med jevne mediumrom etter man har tenkt alt for mange lys. Og sånt. Sånn. Nå tror jeg skal si at den er full. Ja. Og da, det du gjør da, er det at ikke tenge med en gang. Nei, la gassen få lov til å stabilisere seg litt, så blir alt så mye bedre. Mm-hmm. Det er det tid til å da rødde vekk nosler og gassbeholdere. Alt mulig, sant? Ja. Yes. Så, men hvis alt det her greiene bare fungerer sånn som det skal, så lurer jeg på om at neste klepp inn når vi er ombord i båten. Ja, prøv å få montert sett lys. Ja, det var det jeg tenkte. Og yes. Hvis at ikke, så blir neste klepp det at jeg setter og skjennes der, for at den også er ødelagt og ikke får krømpa på, synes du rest. Nei, vi har noen løsning, liggende. Hva er det? Oh, ja, ja, det har du rett i. Ja, det har du. Ja. Ja. Problemet er at den kanskje er litt overkill, jeg vet ikke. Njøsj. Hefta ikke. Vi kan gå på den igjen. Klokka er blitt 14.24. Vi kan trygt si at vi ble ikke plaget med den andre. Nei. Fylt på og bare verka. Det dremmer. Den drømmen. Ja. Men, jo da, vi har vært ferdige med det her. Ja. Pottet tett på de her. Så nå trenger vi bare å finne ut av alle plassene vi skal ha det. Og jeg tror kanskje der blir ikke å gå, for da blir det en... Nå går jeg i fleppa der, ja. Ja. Jeg hadde jo håpet at jeg skulle slippe å ha de opp under her, da, for det er midt i, og de kommer til å være i veien, og vi skal en her, og så skal vi da ha en her borte. Og... Men, vi finner vel ut av det. Men ja. Vi skal også ha noen der fremme. Ja. Hvis du klarer å dikke etter. Ja, jeg skal prøve. Ja. Ja. For, jo da. Hvor henne skal vi ha de her? Vi skal ha... Et øyeblikk, jeg må bare. Vi skal ha en omtrentlig her. Ja. Og så da en på midten, en på andre siden. Ja, kanskje litt lenger frem.
Nei, ja, altså, jeg har kjent taket går jo der. Okay. Så videre i området her skal selvfølgelig måle det. Når han står her, så blir det kanskje mye skjenn på denne, at det kan ha den helt ute på kant, men det er det jeg tenkte på, at det har vært mye i veien. Ja. Hva er det jeg tenkte på, så vi må se litt på akkurat det. Men skal vi ta og finne ut hvor vi skal ha det igjen, borhold og alt mulig sånt, og så er vi... Kaker vi på den igjen. Kaker vi på den igjen, for hui, her er kaldt. Her er en småkjøl, ja. Ja, absolutt ikke noe å skrive hjem om. Men vi har startet ved Boston, så vi har det godt og varmt inne, that is. Da har det litt grann tid forløpt, og vi har stått da her i stiv kuling oppimot storm i kastene, regn og overskyet, sol, litt grann sklett, snøbyger, og temperaturer som jeg har glemt å sjekke inn i stedet. Det er ikke så farlig. Jeg har fått satt på plass en her, en der og en bort på der, og det ble jo sånn øvelig greit ut. Ja. Så nå har vi noen ledninger her, det er tenkt kanskje bare å bor for å ha satt den rett i hånda. Altså. Nei. Det var så enkelt og lett å se. Neida. Problemet her er at her er han Saga Boats greier. Det er ikke bare Saga Boats, men det er mange båter. De har det her, jeg vet ikke hvilken misjon denne egentlig har, men her er ganske langt inn. Vi ser. Det er så langt fra der leppa slutter og opp til vinduet. Det er ganske langt. Ja. Så jeg får ikke bordmaskinen oppi der. Vi må bore fra innsida og ut, er det vi må gjøre. Ja. Så du må gå inn og bore, og så må jeg sette ute og mate innledning. Hutter og frys i. Hva var det jeg sa for noe? Storm og... Nei, det var bare i kastene på storm. Men jo, nei, ja, du kan jo bare være med på innsiden, så kan jo jeg gå ut og steke i hånda. Det er ikke noe problem. Jeg kan sikkert bare sette ute. Jeg har klia på meg. Nei, bare med, kom meg inn. Ja. Nei, du skal slippe... Du får slippe gå, og så kommer vi inn, og så kakker vi på den igjen. Ja, du kan slippe å sette ute i det hele veien. Vi kakker på den igjen. En liten ting før vi går inn, er det at vi får kun montert de tre fremme i dag. For at vi skal ta bytte ut den bolten her, sånn at vi får de litt høyere opp for denne. Ved at de blir for langt ned. Så vi skal da finne, for på byggeren skal vi ta og kjøpe noen nye 8 mm bolter og ha de omtrent på den høyden her. Yes. Ok. Det var det. Det var det. Ja, for at, hjelpes med det var kaldt ute. Ja. Direkte hustre. 8,7 i lufttemperatur, men med den vinen som er, så er den nok hi-hi-hi. Prøv å gjette hva jeg et for en gang skyld har klart å knote med å få ombord i den båten. Et helsikkes vindinstrument. I herrens glade dager slår jeg deg på. Jeg gidder ikke å stå og knote med deg på kamera. Jeg skal se om jeg finner ut hvordan jeg slår deg på. Og så kakker jeg på den igjen. Og så får vi vite hvor kaldt jeg egentlig er ute, så er det sikkert. 15. Jeg fant ut av hvordan jeg slo det på. Og slår det av. 3,3. 3,3? Ja, fytti rakker. Ja, det kjentes sånn ut, ja. Ja, det gjorde faktisk det. Det var ikke noe sånn videre behagelig der ute. Det kan jeg fortelle dere med en gang. Så, men her inne, ja, her er det en helt annen temperatur. Ja, her er det 19,3. Ja. Så lurer jeg også på om at russeren holdt på med noe. Norwegian Navigational Warning, Norske Havet, bla bla bla, jamming will take place, altså GPS jamming will take place, outside Andøya, en eller annen slags periode, det er jo elendig. Ja, sikkert noen militærøvelser eller noe sånt. Ja, hvis ikke russere som kommer, du vet aldri med de her karene. Nei, greit nok. Men da vet vi det. Ja. Skal vi finne ut hvor vi skal bo denne her? Ja. Jeg vet ikke om vi skal bare ta og... Jeg vil bare bore litt på høyre. Nei, ikke i det taket. Nei, det er rett. Vi har ikke fått det tatt. Vi spøker ikke engang noe sånt. Vi kan komme på den igjen når vi funnet ut hvor vi skal bore. Vi har fått bore hold, er det vi har gjort. Tre flotte 8 mm hold. Nei. Og vi er fornøyd med de. Ja. Det er vi. Vi var godt forberedt også i dag. Det var vi. Men vi glemte selvsagt en ting. Ja. Og det er når du borrer i plastikk og eller andre materialer, så blir det frøs i turet. Ja. Så vi tenkte vi skulle ta og skynde oss hjem, og så skulle vi ta og få hente støvsugeren. Ja. For at, ikke bare trenger å støvsuges der, men hele båten trenger å støvsuges. Men det har vi ikke tid til i dag. Nei. Det har vi ikke. Så gående. Nei, ikke nå, ikke i dag, ikke i dag. Da tar jeg bilen og fer hjem mens du støvsuger. Jeg skulle se at du vet at det er jeg som bruker å støvsuge ombord i denne båten uansett. Det kan jo være så redd for da. Tida. Ja, sånn ja. Vi skal ta fras hjemover. Og så tar vi og kakker på den igjen når vi kommer oss ombord igjen.
En aldri så liten, rask kjøretur hjem og så tilbake igjen. Yes. Som teknisk sett er 1,5 kilometer. Så er vi tilbake. Ja da. Det er der vi er. Og hvis det er ikke det på skyen nå, så er det pika det et mirakel større enn stort, for der hadde jeg flaks, skal jeg fortelle. Hui, hjelpes med. Jeg hadde et par sånne der også. Mulig jeg også hadde opp på pin, så kanskje jeg har berget meg i den forstand. Ja. Jeg vil heller å datt på pirene og være tørre enn å datt på skyene og bli våt, skal jeg fortelle. Heller å datt på pirene og slå seg alt for larva. Enn å bli våt, ja. Nekke en fot. Jeg kan ikke svømme. Hvor vanskelig kan dette være å forstå for deg? Ja, men vi har sånn en bergingstau. Bare se på det her. Altså, svenskene. Når de skal lage av påbryter. Så skal det ikke være noe tvil om hvor henne. Den støvsugeren slår seg av på, nei. Absolutt ikke, men... Han versker ikke, nei, jeg ser det. Ja, det må du. Bilfisken vår. Ja. Fantastisk oppfinnelse. Knutte godt. Skal vi se hva det er vi skal støvsuge? Jo, for det er veldig lett plass å se det på der. Nå, tror jeg, det ble ikke noe likere til å holde her. Det bare ligger atom her. Og så ligger den hjemme også når du har føtten på meg. Så... Det vi skal gjøre, støvsug, og så kakker på den igjen. Yep. Flott, slipper jeg å voice isolate hvis jeg gjør det. På den andre siden, så er jeg kommet meg ut igjen. Jau, det er. Anna hadde egentlig litt lyst til å gjøre det her, men så fant hun ut at jeg skulle være snill med henne, og da kunne hun få lov til å sette inn her. Så da kan hun få lov til å styre med den, ja. Sånn som der. Vi må også huske på at vi må ha litt slakk i det, sånn at vi har noe å kan justere den lampa med. Og på grunn av det, så skal vi ikke ha Tech 7 i nå. For det er ingen fare i det hele tatt for at det kommer til å komme regnvåpning gjennom det der. Sier jeg nå. En annen ting jeg ser mens jeg ligger, så dere ikke bør se for kameraet er ikke der. Men den lekkasjen som vi har hatt fremme i vinduet her, som vi har filmet 100 ganger nå, jeg har hatt en mennesak om at kanskje det er de feste boltene til lyskasteren. Men de kommer faktisk ned gjennom den leppa som stakk ut. Så det er ikke det heller. Nei, sånn går det dagene. Men i hvert fall, oppover videre til neste ledning. Neste ledning har vi her. Og ja, jeg vet jeg har brukt lampettledning. Ja, der gjorde jeg. Grunnen til det er fordi at det er så lite strøm. Skråstrek ampere som skal gjennom, at det gjør ingen verdens ting. Jeg liker ikke å bruke lampettledning og sånt på ting. Han har prøvd å indikere et eller annet der. Har ikke du mikrofonen? Hvem må du slappe av? Har ikke du mikrofonen? Høy, skal jeg si. Det kan være sånn. Ja, flott. Knall. Så, det som skal skje nå, er at jeg skal skynde meg å spreng på denne siden. Og her kan jeg det på skyen. Hvis at... Tenk blir riktig ille. Men jeg vet hos båtvante vikinger. Her går det bra. Det er bare to faste punkter der fremme. På lysgasteren. Var det fire? Der og der. Altså, du hørte hva jeg sa? Sånn halvveis. Okay. Rundt om 30. Så det kan... 35%. Det kan fortsatt være det, da. Egentlig ikke, fordi vi har hatt bokstavlig talt 2,5 sånn tube med TX7 oppi der. Ja. Vi har hatt så... Altså, det er sikkert 15 kilo oppi der nå. Og det er i hvert fall... I overkant 25. 7 lag plast på de også. De er ekstremt godt plastet. Jo, jeg vet. Jeg kan ikke ta opp den jakken for å ha til mikrofon. Ok, sånn. Men ledningen er inne. Nei, den lekkasjen der. Hvis du filmer opp dit. Ja, der. Den lekkasjen. Den. Der. Det kommer inn litt vatten nå også, Åge. Men er det vatten som står der? Ja, det må det jo være. For det er ikke jo regn. Nei, et par tråd på vær nå. Jeg har ikke nok til at jeg kunne telse at det skulle være sånn. Men nei, vi må bare passe på det greia. Ja. Ok, da er det jo...
kobbel i den. Ja, og så er det hvordan, jeg vet ikke om kobbel tre lampattledninger ned dit, eller kan de koble seg inn på en sukkerbette? Og... Dette er det Vago til for. Men Vago... Kjøpte du det? Nei, for det koster 157 kroner på Temu, så det kan du ikke kjøpe. Nei, nei, måtte... Kunne du ikke kjøpt det i stedet for en ny piler og... I stedet for en... Den skrelletengen, og så, hva mener det var? Nåle, stressballer. Ser du hvor stresset jeg blir, tror jeg, herren? Ja, for altså, du har den ballen din. Ja, den gikk hjemme. Jeg brukte den jeg laget den demo, nei, bonusvideotengen. Så jeg tar også en klant den da. Men det spiller ingen rolle. Vago, jo da, nei, det vi kan gjøre, det jeg tenkte jeg skulle gjøre sånn, er at jeg skal ta disse, og så skal jeg ta de sånn, og så skal jeg ta den sånn, og så... Så har jeg et koblingshånd her, og så har jeg en tilledning som går ned. Og så kommer den store utfordringen, for den store utfordringen er at vi skal ha en bryter der, og skal ha en bryter der. For jeg skal kanskje slå på de fremme, uavhengig av de der bake. Så hvis du vil, så kan vi bare trykke på begge, så blir det lyd både fremme og bake. Men det kan være de gangen trenger kun fremover, eller kun bakover. Naha. Eksempelvis. Utforskningsmessig sett? Jo, det var det jeg begynte med. Jo, nei. Jeg fikk noe annet på Temu. Eller jeg kjøpte vel kanskje noe annet på Temu. Nei. Som ikke visste da at jeg trengte. Men denne karen her, og skal komme til og bor der jeg trenger å komme til og bor, går ikke. Men se her. Det er en løsning for alt. Og det gjør du sånn. Og så kan jeg da gjøre sånn. Tror vi. Tralala. Ja, ja, det er det som er hele poenget. For at du skjønner at borrene på sin side skal stå i her. Og borrene på sin side er også ganske så lang, så egentlig så... Og så trenger du tre hull. Jeg vet det. For da, vi har ikke kjøpt runde brytere. Nei, nei, vi har kjøpt firkantige, avlange. Ja. Og nå når han sier vi. Ja, det var din idé, det var du som sa jeg skulle kjøpe det. Jo, for du skulle ha de grønne, for det er yndlingsfarger de. Så jeg har noen oransje her, og så har jeg noen blå her. Jeg visste ikke. Og så har jeg noen grønne her. Om at du hadde kjøpt de da, før du visste frem den første Temu-hålen noen sier. Ja, det er det du sier nå. Nei, jeg husker ikke, jeg vet ikke hvorfor jeg kjøpte de her. Men det er krute hvor jeg bryter av det, ikke det da, men... Fart! Skulle bare lage en kutt når du begynte på det viset der, det er ikke noe vits i mer. Altså, jeg har egentlig ikke lyst til å... Jeg har egentlig ikke lyst til å bli ferdig med det, men... Vi tar og kakker på det her, for det her kleppet flyter ut og blir alt for langt. Anne har litt mer dexteritet i nevnene enn det jeg har for tida. Bitt litt grann. Så du har begynt å mokke her? Ja. Og fått tredd ledninger, så nå ser du jo pika i radio og renter, med unntak av den svarte ledningen som er der. Det skal du ut opp i mellom. Ja. Jeg tror også vi er nødt til å finne noen bedre fastanordning til den madrassbetten som er dyttet opp i mellom her, for den driver på siden her. Men det begynner å bli mye ledninger der. Ja, bitt litt grann. Ja. Skal jeg prøve å se om jeg får den lura inn i den kabelskjuleren som... Begynner å bli en smule full. Ja, det er veldig, veldig fullt inn i den. Ja. Du trenger ikke å ha den så mye lenger ned, for vi må ta og løsne der han bryter panelgreien her. Den som er der, og så må den ned imellom der, og så må den gå ned imellom sånn, og så må den gjøre den der en plass. Til hit en plass. Til hit, ja. Vi kan jo også ha de her. Ja, det har kanskje greit å bare ha de der. Jeg lurer på, det, altså det er jo enklere. Ja. Det er det. Så... Vi får se når det ikke kommer. Ja, nå skal vi bare få ledningen ned i hånda, og så skal vi se oss glas fornøyd med. Ja, ja, så lenge vi bare får den ned i hånda der, så er det verste gjort. Yes. Absolutt. Da, men da kakker vi på den igjen. Yes, vi gjør så. Klokka er blitt 17.15, og regnet har gjedd seg, og vin har gjedd seg, og vi har gjedd oss. Og så begynte det å regne igjen, så den versker jeg egentlig ikke lenger. Men vi har fått på disse, og vi har fått alt mer eller mindre koblet til. Men så ble det full brukerstopp. Ja. For det at vi gadde ikke mer. Neida. Det vi kom frem til var det at i stedet for å borre planen vår for å få de her firkantige bryterne til å passe, det var å borre tre, fordi de er 10 mm brei, så var det å borre tre 10 mm hull, stå med baufil og helt på mokkel med det der. Men hvorfor i all verden gjør det? Når vi har en krutenisk god dremmel hjemme? Jep. Jep. Ja, det var det jeg som kom på. Ja, jeg skulle akkurat si det. Anne var full av gode ideer i dag. On that note så begynner det å bli så sent at vi gadd ikke å kjøre opp, hente den far ned igjen, begynner å sette opp arbeidslys der nede og et cetera, et cetera. Så vi tar det enten i morgen eller... En annen dag. En helt annen dag. Jep.
er det vi gjør. Så, middagstider. Middagstider, ja. Uff, ok. For det, at, det må telle også. Ja, jeg må lage middag. Han har også spakt den. Det er jo ikke, det er jo ikke hverken vind, båret eller noen ting igjen. Det er jo ikke akkurat hestas og regn i stegen, men det er det vanlig. Det er på tur hit over. Ja, just nå. Kan jo hende han ombestemme seg. Igjen, hvem du hende han måtte være. Kanskje hun tar over. Ja, det vet du alt. Nei, det kan være sånn. Vi kan gå på den igjen når vi kommer oss hjem. For kalt jo tenk normalt. Inn kom vi oss, og den tradisjonsrike turen skal jeg skynde å traversere i rask hastighet med Ratata satt på krakken og ventet. Yes, for det, at, yes. Det er middag og mat. Det er middag og mat på gang. Det var det vi pratet om det på morgenen i hvert fall. Ja, samme sort som i går. Ja, ja. Burger. Ja, hamburger til og med. Ja, ja. Den er original. Ja, med chili cheese nuggets. Er det der det blir i dag? Yes, og kalkun bakom. Det er ok, ja. Ja, det var god klar, ja. Ja. Ok. Hvor lang tid har du på med til sedd middag er ferdig, sånn cirka? Kvarter 20 minutter. Det er ok, så la oss si 25 minutter. Ja. For de bruker... Altså, pluss minutter. Det kan være sånn. Vi kan gå på med middagsbordet. Vi er så. Klokka ble 18.06. Yes. Maten kom seg på bordet. Yes. Ratata kom seg dit. Ja, det gjorde han. Og dyd. Og vi jobbet med saken med å få på... Den aller siste Bad Boys. Yes, kom det, i år. Jeg gjorde den. Det er ikke å få tak i Bad Boys lenger. Så det kommer til å bli en sjelden film å få tak i. Kjøp den nå før den er borte. Ja. Du, Ratata, jeg vet det. Du er forferdelig sånn. Det verste av alt. At han gjør det her, han setter og tigg. Nei, du tigger. Nei, selvfølgelig skal du få. Så snart vi slår på kamera, vanligvis så bruker han ikke å sette og dyde sånn, han bare setter og er i veien. Ja. Og jeg mener hjelper til. Det er det du har, en liten hjelper. Så det er veldig stor forskjell, men ja, på kamera og av kamera. Ja, og det spiller ikke noen rolle hvem som holder kameraen, vi sendte nøst på deg, armlene og dyde. Helt computer på at hvem som skal være framfor, jeg vet det. Klar, jeg må ikke gjøre det bort hos dem. Men i hvert fall, ja, jeg kan ikke. Jeg vet jeg må ta inn der uansett. Du er fornøyd nå. Skal du håre litt til og bli ferdig med det, tror du ikke? Jeg. Har du håret nå? Det er min mat. Det er død. Det er min mat du er uglad på. Oi. Ja, ok. Greit. Forstått. Skal du ha litt fra tuben her? Skal du ha tubefiks? Du skal få så mange du vil hvis du klarer å få de ut selv. Nei, vent. Stekk tungene ned. Luringen. Det er tørrvare det her, Anna. Svarten skatte. I hvert fall, vi skal ete og skulle se Bad Boys, og så tror jeg vi rett og slett bare kakka på den igjen i morgen. Med det så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.